vi kommet oss til 22. juni. Sommerferie, sneipen er med. Han skal være matros. Vi har seilt fra Finnmark, og nå har vi havnet ned i Andenes, og nå skal vi ut i Oksasei. Så nå er vi på vei ut i Øna, fremme om 4 minutter, og så skal vi se om vi finner noen storsei i skrenten. Ja, nå har vi kommet oss ut på Storseiplassen. Her er det da 4 båter var før av. Vi ligger jo mange timer etter de da. Men her er det 270 meter dypt, så nå skal vi prøve å storsei. Her ble første fisken, kom opp fra 170 meter. Uer, det skal bli middag i morgen. Var det alt? Nesten sånn ut. Ja. Det var ikke mye å skrive hjem om. Hva fikk du? Oi, oi, oi! Du har fått deg en seiepinne. Det var jo fin størrelse. Nice! Der har vi en ua til, ja. Den var så galen. Har du mer nede i øynene? Nei, det er da. Nykk litt, så ser jeg. Nei. På 136 meter med makrellkroger. Og henger fast i kompis som flytter litt. Helvete. Den har spunnet seg rundt noen ganger. Har du en klepp til meg? Hæ? Nei, jeg kan ta den opp sånn. Se de små krokene. Så at du skal ha store mekker for å fiske store sei, det er bare tull. De her funker. Bra seis på de. Alle skal få. Alle skal få. Prøv å hyre den opp i luften, se om du klarer å grabbe den i luften. Å! Se på denne. Andermann. Han var flinke. De der fillekrokene her, hæ? Kjempebra. Så bare låt det være. Så bare tar den av med en gang. Da er vi ferdig med seiefiske. Det gikk ikke så bra. Men nå har vi noen kveitline her som skal trekkes. Så fint vær. Matrosen er klar. Så nå skal vi se om vi får noen kveiter. Det ser stor nok. Nå skal du måle den.
Før så var det 80 cm. Nå er det 84. Og han var 84 cm? Over 84 cm for vi skal lov å ta han. Er det han der, vet du? Der er 80, og så 84. Ja, den er god. Den er nesten 1 meter. Perfekte. Bruker kleppen. Så holder du på kroken. Og så må du holde kroken ned sånn. Og kleppen opp sånn. Se. Så holder du der. Med hånda der. Så løfter du kveita opp. Løfter du kveita opp, og så nykker du i. Stakk til fingeren din nå. Nesten. De er ganske sterke. Nå fikk vi oss en kveite. Store. Men, ikke den. Nå skal vi ha den skikkelige. Oi, oi, oi! Å, hekken! Jeg skal feste den. Skal du få dra den opp? Ok. Klarer du å dra den ombord? Skal du dra den opp her? Må du dra den opp nå? Det går ikke. Jo, kom an nå. Ikke bare pyset det. Kom an. Har du sett så store fisk før i ditt liv? Ja. Men den også må vi måle. For hvis den er over 2 meter, så må vi slippe den ut igjen. Jo. Frem med målestokken. Det er en kong. Og den er ikke over, det er ikke over 2 meter. Hvor stor er han? 167 centimeter. 167? Det er ganske bra, det. Klarer du å holde opp den, så skal vi ta en snap og sende den til mamma. Du, stilig. Det er faen meg bra. Dette var bra. Er du glad med å sette kveitliner nå? Det var denne ting jeg hadde lyst til å få. Denne hele turen. Tar du ta ut kroken av kjeften på den? Nei, jeg får meg ut. Der skal jeg faen ikke flytte fingrene mine. Den her skal jeg ta. Nei, den må... Jeg kan... Steinbit! Nei! Vent! Her, hva er det for noe? Det er en brosme. En brosme. Stor brosme. Å, hva faen? Det så ikke som steinbit. Ja. Jeg må lukke dalsen på meg en gang. Ja. Ikke alltid like lett dette her. Sånn. Du, vi må... Hvis vi får en til stort takk, så får vi andre på den siden. Det er ikke så mange kroger igjen nå. Yep.
ingenting. Det kjentes jæklig ut for noe. Oi, der er det en. Yes. Oi. Oh, den var fin. Du, den der var litt stor, kanskje. Nei. Ja, ja. Ja, skal du ta den selv? Helt selv. Skal jeg ta den. Sett den i underskjeven. Hæ? Se, ja, og så trekk den gjennom. Jedda! Åh, rein dekk veit, vet du. Det gikk jo veldig bra, det. Ja, det var bare en gang. Rett opp. Easy peasy. Nei, den var easy. Det er lett når du kan det, ikke det? Jo da. Men da er vi fornøyde med dagen. Tre kveiter. Det var det. Ja, vi er farlig fornøyde. Og vakkert vær. Men! Nå kan vi ikke ta cola-trikset, for nå er han døde. Han har fått det langt bak i halsen. Bare sånn at du har livet nå og biter deg. Nei. Ja da! Du kan bare det jeg nettopp sa. Se her! Oi! En til deg, vel? Mhm. Den var litt større, denne her, da. Det er bare til å filme med, i tilfelle den bare biter, så biter den av fingeren. Nei, stein, au! Hold og film. Helvete å få ut av kroken av disse her. Sånn. Faen, det var ganske. Det var litt større den. Du må kjøre på, du. Ja. Ikke glemme jobben din. Hæ? Du får ikke glemme jobben din. Kjør på. Fyller med i tillegg nå da, så ikke vi gjør noe tull og ras. Nå er vi på dypbasfiske. 233 meter. Ser ikke en fisk på loddet. Men vi får fisk. Kom med. Se om det uarler seg. Det er fra Norge. Det sier det. En grei størrelse det. Bare en? Bare en.
Det var bra størrelse da. Fisk på 202 meter. Nå kommer de. Sei. Det var ikke rare greiene. Nei, det er fett der borte. Ja. Hva da? Det ser ut som en uvar. Eller det sier alt i sammen. Forsiktig da, over kanten. Forsiktig. Det var flaks, den kommer. Men jeg må lov til å ligge, så tar du ut av veien. Flott det. Ja. Nå kommer noen. Tre stykk. Snurrer seg godt. Fine torpedoer. Helvende får ut av de krokene her. Å, sakken så mange! Var kretten klar? Ja, ja, pro... Var kretten klar? Det er bra. Du sa jo meg ikke til å gjøre det. Teppel, teppel, teppel! Ja da! Det var bra greier. Det var jo rart. Det er bra med fiskene. Det ble noen kilo det. Nydeligt. Få ut igjen. Ja, ja, ja. Har jeg fått matrosen nærmere?